Hjertelig velkommen tilbake til Folk Teater, når vi skal snakke litt om vår kenyanske venn Gabriel Ndritu. Gi oss en recap, Vegard Ulfokker. Ja, i forrige program så var Bjørn Kjos gjest hos oss, og i den anledningen så viste vi klippet av den kenyanske flybyggeren Gabriel Ndritu, som har flygget 14 fly uten å lette fra bakken med ett eneste avrykk. Og der var en stor. Skal du ha den? Ja, ok. Og vi spurte Bjørn, hvorfor kommer ikke Gabriel seg opp i luften? Og Bjørn, han ga et ganske klart svar. Det gjorde han. Svarte at Gabriel trenger større motor. Ja, og la det vente på seg. Til og med folk fra Costa Rica her, som sier hello. Og har lyst til å hjelpe. Vi må stoppe her. Snakkes i kveld.